Velkommen. Vi skal nå se litt nærmere på noen egenskaper ved funksjoner. Det kalles funksjonsdrøfting, og det første vi skal se på er å finne skjæringspunkt mellom to funksjoner. Funksjoner brukes ofte til å beskrive virkelige hendelser eller modeller av virkeligheten. Og eksempelet vi skal ta utgangspunkt i, der tenker vi oss at vi skal arrangere en fest, og så henter vi en pris fra to forskjellige festlokaler. Det første lokalet vi spør om, de tar en fastpris på 3000 kroner for leia, pluss 500 kroner timen. 500 kroner per time. Så når vi skal leie av de, så må vi betale 5000 kroner i faste kostnader, pluss 500 kroner per time. Det andre lokale vi sjekker ut, de tar også en fast pris, men den er ikke så høy. De skal bare ha 2000 kroner for å dekke faste utgifter, men de har en høyere timepris. De tar 1000 kroner per time. Hvis vi ser litt nøyere på disse her, så ser vi at vi kan skrive om disse til funksjoner. Hvis vi kaller funksjonen til det første lokalet for f og x, ja, så tar jo de 500 kroner per time. Så hvis vi lar x være antall timer, så er kostnaden ved å leie det første lokalet 500 ganger antall timer, altså x. Men vi må også legge til de 3000 kronene som de skal ha i faste utgifter i tillegg til timeleie. Tilsvarende så kan vi kalle neste funksjon g av x. Vi bruker samme fremgangsmåten. Disse tar 1000 kroner timen, så da blir det 1000 kroner ganget x, som er antall timer, pluss det faste gebyret, som er da på 2000 kroner. Da har vi to funksjoner. Og det som, en av de tingene som kan være interessant for oss å vite, er når bør vi velge det ene, eller når bør vi velge det andre lokale. Det kommer kanskje an på hvor lenge vi skal leie det. Men la oss i hvert fall finne ut hvor mange timer det lønner seg å leie det ene eller andre lokalet med. Og for å få til det, så kan vi bruke GeoGebra, som er et graftegneprogram. Her kan man, da flytter vi det litt, der. Her kan man taste inn funksjonen direkte. Vi taster inn kostnadsfunksjonen for den første utleieren. Den var 500 ganger x pluss 3000. Vi får funksjonen til den. Hvis den ikke syns, så kan vi zoome ut, slik at vi får et sånn fornuftig bilde. Det kan også være greit å merke aksen og grafen. Kan la den første være blå. Slik. Sånn. Så den blå grafen her er altså hvor mye det koster å leie det første lokalet. Da ser vi, den begynner på 3000 kroner, og så stiger den over. 3000 kroner må vi jo betale uansett, så blir det dyrere og dyrere. Da skriver vi inn funksjonen for det andre lokalet. G av x. Det var lik 1000 ganget med x, 1000 kroner timen, pluss 2000 kroner i faste utgifter. Der fikk vi opp den. Da merker jeg den, kan la den være rød. Så gjør vi linja litt tykkere her også. Slik. Det punktet som er interessant for oss, er der hvor grafene skjærer hverandre. Og det ser vi, det skjer etter 2 timer.
Og da er funksjonsverdien like stor i både den blå og den røde grafen. Det betyr at vi må betale like mye, enten vi leier det ene eller det andre huset, hvis vi har tenkt å leie det i 2 timer. Hvis vi skal leie mer enn 2 timer, da ser vi at da er det faktisk dyrere med den røde grafen. Da lønner det seg for oss å velge den første lokale som tilsvarer den blå grafen. Hvis festen varer mindre enn 2 timer, da ser vi at da er det billigere å ha det andre lokale som tilsvarer den røde grafen. Hvis vi skal få litt hjelp til å finne ut hvor nøyaktig går dette punktet, når er det billigere å velge den ene kontra den andre, så kan vi finne på menyen skjæring mellom 2 objekter. Vi klikker på den, og så klikker vi på den ene grafen, deretter på den andre grafen. Og vi da vil få opp et punkt med koordinatene x lik 2 og y lik 4000. Og det vi kan lese av det, siden x er antall timer, så betyr at det etter 2 timer, da er y-verdien 4000, det er kostnaden 4000 kroner, og da er disse 2 like dyre å leie. Dette var en kort introduksjon til hvordan vi kan drøfte funksjoner med GeoGebra.